Håvard Rem debuterte allerede i 1977 med boken Kall på heltene. Han er en av de fremste poetene vi har, og har gitt ut 12 diktsamlinger til nå. Og han har også fått Spellemannsprisen for beste tekst på en låt. Så jeg er utrolig glad for at vi har fått han til å komme her og snakke om årets helt unike diktsamling, som heter Almanakk. Velkommen, Håvard Rem. Hjertelig takk. Og takk til Lydmannen og Filmfolkene. Du, som jeg sier, Almanakk, det er jo en helt unik samling. Fortell konseptet og hva det er for noe. Jo, det er en tjukk bok da. 475 sider, fordi det er ett dikt for hver dag i året. Ja. Den begynner 1. januar, og så slutter den 31. desember. Og det tok meg da nesten, det er 9 år siden forrige diktsamling, 30-40-50, som fulgte en manns liv fra 30-årene inn i 50-årene, og så underveis nå så lette jeg etter et nytt opplegg for en ny samling langt der fremme i tid som vi nå er kommet til da, og så ble det, så begynte jeg å skrive for eksempel når jeg gikk inn i sorg, for eksempel en søndag morgen og det regner, og så kommer liksom nyheten om at Rolf Wesenlund er død. Eller andre, og så, ja, da skriver jeg, ikke sant? Ja. Så deler jeg det, og så etter hvert så ble det, i løpet av de 9 årene da, så ble det så mange dikt at jeg kunne fylle hele året. Ja. Men var det da sånn at hadde du skrevet en del av de diktene før, eller er alle i denne perioden? De er fra denne perioden. Ja. Så du bestemte allerede for nesten 9 år siden at nå skal det bli en bok? Nei. Sånn midtveis for 4 år siden, så jeg plutselig, oi, dette er jo liksom å følge året. Ja. Og da jobbet jeg ganske mye med det, men da hadde jeg ikke nok. Jeg hadde ikke nok dikt, rett og slett, å fylle. Altså, da så jeg formen, men jeg hadde ikke nok dikt å fylle den. Men så gikk det 4 nye år, da. Og så er den, nå er den ferdig. Det er et fantastisk prosjekt. Det jeg har tenkt litt på, jeg har jo ikke lest alle, men jeg har lest mange av dem, og jeg tenkte sånn, jeg har hørt en myte, kanskje, men Bjørnson, at han, da han skrev det diktet «Jeg velger meg april», ja. Så er i hvert fall myten som sikkert du og jeg hadde på litteraturvitenskap, at det var en kalender hvor alle månedene var tatt. Ja. Men så var Bjørnson sånn at når han fikk jo april, men da gjorde han det sånn at, ok, jeg velger meg april, at han sa det sånn. Og da tenkte jeg på deg, har det vært mange dager hvor du, på slutten nå, ja, men jeg har 50 dager igjen, det ikke har skjedd noe, eller har du slitt med noen dager? Nei, egentlig ikke, fordi at det, sant, boka følger jo årshjulet, ja. Men samtidig så følger den også døgnhjulet, liksom fra soloppgang til solnedgang. Mm. Og så følger den livshjulet fra liksom krybbe til grav. Sånn at hver dag har flere aspekter. Det kan også, en dag kan også være, om det er morgen, april er formiddagen. Og i livet så er april sånn, ja, da er du cirka 20 år gammel. Mm. Sånn at hver dag har også hatt de andre julene. Vi snakker jo liksom om tidenes morgen, livets kveld, ja. Ikke sant? Men vil det si at nå når vi er i slutten av november og så desember, er det da bare mørkt og trist? Nei. Og det er interessant fordi at jeg er 61, sånn at jeg er i november. Og så er det cirka livets november. Livets november. Ja. Og så er det, ja, du er kanskje i august. Nei, jeg er 62, det er helt okay. Forferdelig. Da er vi i november. Sånn. Og så er den sånn 10-11 på kvelden. Ja. Men det er, altså, jeg har alltid likt november da. Ja. Høsten og kvelden og ja, det er litt mørkt da. Men så nå er jeg i mitt S altså. Men er det da, du skal få lov til å lese en del når vi liksom har snakket litt ferdig, men tenkte du, hva, du sier at den er bygget opp sånn utifra, men er den da preget av at det er lysere i livets vår, holdt jeg på å si, i første del, eller hvordan? Jo, men altså, diktene, er de jo mer melankolske nå i livets høst, da, eller hva men skal altså, si? Nå har jeg både barn og barnebarn,
Og du kan si de som, altså folk som er i livets vår, har ofte novemberstemning, altså. Ja. Så det varierer veldig. Mm. Så er det faktisk, så kom det et siste jul, mens jeg jo innspurten på boka, og det er et svangerskap, et barnebarn, fra juni til mars. Ja. Så jeg følger også den syklusen da. Ja, så her har du, ikke sant, det er både veldig, veldig personlige og litt sånn dikt, men også da helt, du har en del merkedager som er ganske opplagte, men du har også for eksempel Podagra-dagen. Ikke sant? Fortell om jo, den. Jo, altså, jeg har jo vært bank i bordet velsignet med veldig sterk og god helse, ja. Men så fikk jeg et utbrudd i tåa som jeg lurte veldig på, og det viste seg etter hvert da, at det var urinsyregikt. Ja, det er det det heter på pent nå. Ja, og på mindre pent så heter det Kaptein Voms lidelse. Ja. Han tegneseriefiguren, ikke sant? Knoll og Tott, eller? Nemlig, ja. Og så heter det også Podagra. Mm. Og det er klart, under arbeidet med boka så var jeg også gjennom de 150 dagene som FN har jo et eget råd som sitter liksom og deler ut dager til forskjellige gode formål. Mm. Kvinnedagen, som selvfølgelig har fått et dikt. Men der finnes også Podagra-dagen. Ja, ja, så det er en offisiell dag. Sånn at Gikt-dikt, som er mitt urinsyredikt-gikt, urinsyredikt-dikt, det havnet jo selvfølgelig på Podagra-dagen. Det er klart. Du har også noen ekstremt korte. Ja. Det jeg må jo si, du skal få lese, altså, men jeg synes jo dette var veldig fint. Jeg, da. Du har alltid vært en drittsekk. Endelig begynner du å se ut som en. Det er kort og fyndig. Ja. Men du har ekstremt forskjellig lengde. Ja. Du vet, jeg er jo en av de få norske lyrikerne som i alle disse årene har skrevet i bunden form. Mm. Nå begynner jo det å komme litt tilbake igjen, men det var jo liksom, det var jo ikke lov det. Nei. Men det fine med det er at jeg har fått utforske alle mulige slags former da, ja. Altså sonette, blues, og den urnorske formen, det er steve, altså det er veldig korte diktet, sånn som i gamle dager på bygda, vet du, de reiv av seg et stev, nesten som en rap, ja. Og dette her er et slags stev da. Ja. Et annet er, og det er sånn livsvisdom som jeg håper noen av dere vil tatovere på et sted, husk å gjøre bare det du kan gjøre noe med. Ja, altså Trygve Skau har noe å lære her, men ja, du, det du sier, du har skrevet i bundet form. Ja. Men du har også alltid skrevet på bokmål denne gangen, så skriver du både på nynorsk og dialekt også, ikke sant? Ja. Og hvorfor det? Det henger litt sammen, fordi at nå er nok jeg antagelig den personen i verden som har skrevet mest rim på bokmål. Mhm. Kinesere gjør jo ikke det. Så jeg har liksom gjort det i 43 år på Kappelen. Ja. Og det er klart at den kortstokken med bokmålrim, den begynner å bli sliten, få eselører. Så jeg trengte en ny kortstokk, og det fant jeg på nynorsk. Sånn at på nynorsk så får jeg jo rim som jeg ikke har brukt før, altså. Mm. Natt rimer på at. Jeg kjem at neste natt. Ikke sant? Ja, jeg klarte den. Jeg var litt engstelig der. Men du ser jo sånn som Tore Renberg har jo nå skrevet sin andre nynorsk roman og får et helt annet språk. Så det er vel noe med det at du da... Det har mye... Altså, nei, jeg er så heldig at jeg får jobbe i Dag og Tid, ukeavis, nynorsk ukeavis. Men, altså, jeg tror det var Arnulf Øverland som sa at språket har ikke synonymer. Alle ord har, altså sne og snø er to forskjellige ting. Mm. Og kanskje til og med jeg og jeg er litt forskjellige ting. Jeg føler at når jeg skriver på nynorsk, jeg jobber jo med musikk, sånn at jeg er i lysstudio. Når jeg skriver på nynorsk, så er det akkurat sånn, lyden er litt tørrere. Det er litt mindre klang på vokalen. Mm. Det liker jeg. Ja. Du var inne på det, du, som jeg sa, du debuterte jo i 1977, da var du bare 18 år. Ja. Det er et utrolig langt liv med poesi. Ja. Hvordan har det vært?
Nei, det er jo... jeg likte det da, for å si det sånn. Jeg har følt meg heldig. Så jeg har jo liksom... De to bøkene er jo alltid med meg. Det er almanakken. Ja. Den er litt stor, den der, ja, almanakken. Jeg har 43 årganger av denne. Ja. Og nå har jeg fått skannet de inn. Ja. Sånn at, som en backup da. Men så har jeg også denne som er notis... det må jeg alltid ha. Ja. Fordi at når det kommer ting, ikke sant, så må det... Men du, da må vi jo, når vi skal gi ut i pocket-utgave, alt jeg på sist, så må vi jo gi ut i almanakk-utgave, sånn at man får det med på innerlomma. Med sånne tynne blad. Ja, det hadde vært flott. Du, vanligvis, jeg sa at du har jo fått Spellemannsprisen og Tekstforbundets ærespris og alt sånt. Du er jo også en artist. Du har oversatt Dylan og Shakespeare og Colburn og reist mye rundt med dikt og sanger. Hvordan har du det nå i denne koronatiden? Nei, det er litt spesielt da. Det er det fordi at hvis jeg ikke reiser rundt i Norge med konserter og dikt og musikere, så er jeg jo i utlandet for dag og tid. Ja. Utlandsreportasjer og sånn, så, og i år har jeg ikke fått gjort noe av det. Men jeg har jo fått ferdig denne da. Ja. Og til neste år så skal vi... Almanakk og Antibak, da skal vi ut... Ja, og det tror jeg folk vil elske. Så jeg tenkte nå at du kan få lese noen dikt, så folk får en oppfatning av hva dette er. Så vi må ha en del av diktene nå. Du kan ikke ta alle 365, men noen av de du har lyst til å ta. Da begynner vi med det første. 1. januar, nyttårsdag. Du behøver ikke å forstå verden. Du behøver ikke å forstå deg selv. Du kan slippe taket og ha det fint i kveld. Du behøver ikke å forstå verden. Du behøver ikke å forstå alt du vet. Med en fyrstikk eller lighter ser du en parallell virkelighet. Du behøver ikke å forstå verden. Du behøver ikke å forstå tro. Speil kan knuses, vann kan speile en bro. Du behøver ikke å forstå verden, eller tida du lever i. Noe skal forsvinne, noe vil alltid bli. Du behøver ikke å forstå samliv. Fint å være alene og som en enslig reisende på et overfylt tog. Du behøver ikke å forstå verden. Vær snill med deg selv. Våken eller sovende har du fred med verden i kveld. Du behøver ikke å forstå verden. Du behøver ikke å forstå deg selv. Du kan slippe taket og ha det fint i kveld. Ja, hvilken dato vil du ta nå for oss? Vi fortsetter utover året da, altså, her er det dikt 8. april, men så står det også 5 uker, for det er til et 5 uker gammelt barn. Ja, ja. Og det er jo da det svangerskapet som dukket opp. Som kom ut i mars. Ikke sant? Mm. Og det er jo da året begynner egentlig. Ja. Bortsett fra vår tidsregning så begynner, altså norrøn, arabisk, kinesisk, alle tidsregninger begynner med våren, ikke sant? For det er jo da året begynner. Ja. Til en nyfødt. Du kom fra ingen steder. Du kom fra overalt. Fra liv i jordas indre. Fra stjerneskudd som falt. Og der du ensom landet, var det lyst og kaldt. En sjel i mørke havdyp ble kastet opp på land. Der krasse lys og lyder erstattet fostervann. Du møtte verden uten et filter av forstand. Men den store kroppens skygge gir blikket ditt et slør. Den store kroppens stemme husker du fra før. Og den store kroppen varmer slik kroppens indre gjør. Vi må ha mer. Vi må ha noen til.
Da er vi ute i, da er det blitt høst, 21. september. En morsom ting med boka er jo at, sånn som her da, 21. september, men da kan du også se hvor langt på livet det er kommet. Ja. Ikke sant? Da er det 51 år. Hvor, ja, så du har tatt det gjennomført helt tiden? Det er med hele veien, altså. Ja. Ja. Og hvor langt på døgnet det er kommet, og da er det 19:30 om kvelden. Og her bruker jeg også en veldig spesiell diktform som faktisk er norsk. Den heter Vandrelinje, og den er skapt av André Bjerke. Og da er det sånn at refrenglinja, nesten ble det også i livet, den er altså første linje i første strofe, og så er den andre linje i andre strofe, og tredje, og så videre. Ja, så den, vandrer den nedover. Synker gjennom diktet. Da. Nesten ble det oss i livet. Nesten barn, og nesten bolig. Det som nesten ble, blir synbart nå, som det er sent og rolig. Merkelig å måtte melde, nesten ble det oss i livet. Nesten bare det som mangler, er det mulig å beskrive. Vinterhie vernet varmen, under fjell og bre og nordlys. Nesten ble det oss i livet. Samsøvn i et flyktig sollys. Alt vi bygde, hver for oss, skulle tid og alder rive. Urørt det som nesten ble det oss i livet. Mm. Altså det... Du også har opplevd det, altså. Ja, absolutt. Men det jeg synes er nesten det mest geniale med en sånn almanakk, er jo da at vi alle kan finne vår bursdag, liksom, og der, eller den du er glad i, eller noe sånt, eller barna, hva som helst. Jeg tenkte at vi har tid til to små dikt til. Har du noe til? Det har vi, vet du. Og da... Så vin og von, det er på nynorsk da. Von er jo... Håp. Håp, ja. Jeg føler at jeg er oppe til eksamen. Vin og von. Ho pøser vin, som var det saft, i von om nedsett dømekraft. Mm. Og det synes jeg du må, altså jeg vet ikke om vi har fått understreket det nok, men det er jo det som er så fantastisk, at det er en så enorm variasjon i disse diktene, både på tema, stemning, lengde, og også da form, selv om du er jo ekstremt god på bundet form, men det er virkelig en sånn hvor du får det aller meste. Skal du ta et siste? Et siste, og det er veldig alvorlig. Mm. Det handler om Tinder. Men altså, boka reflekterer jo at jeg, mens jeg har skrevet den, så har jeg vært i ca. 50 land på alle kontinentene. Mm. Og her er det fra Myanmar. Det heter Myanmarsk. Da han kom til Mandalay, fikk han treff på Tinder. Hun lignet litt på en thai, men også litt på en inder. Tusen takk, det var Håvard Rem. Jeg håper at han får reist ut i Norge neste år. Men årets julegave burde jo være en almanakk til alle som er glad i fantastisk fin poesi. Tusen takk, Håvard.